Pues sí, fino, no. Oh, ok, dobro. Oko. Okay. Vent, hva sa du igjen? Ja, men vi... Ja, det er bra det. Hvis det er to epikker der. Ja, du... De... Vi må i hvert fall si hva som er inni der, ok? Ok? Hvor er båten? Båten er der! Ja. Jeg tenkte sånn, er det båten eller ikke? Men så fant jeg at det er det. Jeg flyr litt, jeg. Ja. Jeg... Det er sant. Yes, I know. Jeg vet. Ser du, man ser den hver gang du går til. Tror du? Få se hvor langt... Oi, du er langt nede! Jeg er litt langt oppe, jeg. Må du svømme? Hæ? Du må svømme. Hvorfor ikke? Hallo, da du landet mye før meg, så tok du det. Jeg skal bare ta den oppe der jeg alltid lander. Hva er det for noe? Gjorde vi? Det er to epikker her! Det er... Bolt Action Sniper Rifle, og begge to er like! Kom og ta en! Ja, men det er en sniper. Ja, det er helt like snipere. Kom hit! Ok, det er stort. Har du tatt sniperen? Trenger du den blåe? Du kan drikke den blåe hvis du vil. Trenger du hunting rifle? Epic? Ok, jeg tar den. Bra. Jeg har 100. Jeg skal se. Det er ikke så mye... Åh! Her er det masse frukt. Ja, greit. Ja, sa jeg. Ja! Sitter! Hvorfor er jeg bananer her? Jeg kan prøve å snipe folk. Åh, jeg killa en! Jeg tulla. Hallo, venn! Sånn. Ok, bra.
Jeg bare... To! En! Jeg er resten bare bananer. Hvor skal vi dra? Et sted i... Ja, det tenker jeg jo, siden... Halve runden... siden halve runden har gått, da er sikkert mange killer, men ikke alle, tenker jeg. Enig? Ok. Folk skyter, ja! Ta sniper. Nei, jeg rakte ikke. Oi, så er en robot. Skal jeg hoppe da? Altså, løp! Den er rett av meg! Ah! Nei! Robert, lever du? Robert, lever du? Hallo? Jeg hører deg ikke. Robert? Hallo, jeg hører deg ikke. Vi drar til båten. Hvorfor kan ikke jeg høre deg? Hallo? Hallo, hallo? Hører du meg, eller? Kom ned kjapt, hvis du kan høre meg. Jeg har ikke peiling. Jeg hører deg ikke. Jeg vet ikke om du hørte meg da. Ah, jeg hører deg at du kommer. Jeg vet ikke, jeg hører deg ikke. Jeg har... Jeg kanskje ikke har på det. Virken er det. Hallo, kan noen snakke? Oi, jeg hadde bare lyden av. Hallo vänner, då var. Väl vänner då. Ja, sen stage peda ju då. Ja, tror du jag hör dig? Ja, jeg også! Tror du? Ikke jeg. Jeg kommer! Ja, si challengen da! Si challengen da! Si challengen! Hørte du meg nå? Wow, for det var jo veldig vanskelig. Hvor er båten? Ja, jeg vet, jeg så det. Nei, jeg feilet. Nei, jeg hoppet ut med et uheld! Men jeg gjorde med et uheld. Jeg vet. Ja, det var før.
Men jeg ser den hele tiden, egentlig. Ah, Robert. Hæ? Til båten? Nei, jeg tror ikke det. Mye over deg. Må du svømme? Ja, du svømmer, du. Vi kommer likt, eller du kommer litt før meg, tror jeg. Ja. Hva var det? Åh, hva? Du har litt loot opp, egentlig. Jeg har bare en grønn en. Vent! Jeg må gjøre noe. Bare vent litt, ok? Ikke ta min neppike. Takk. Gjør du? Jeg jo egentlig, jeg har ikke. Eller jo, jeg har en. Hva har du av våpen? Ok. Jeg har to epike, en blå. Kan du høre på meg, eller? Ja. Jeg har en grønn, en trampoline, en blå og to epike. Jeg har ikke pump. Just kjør! Ja, vi må bli der! Se, vi kan leke litt med trampoliner her. Litt. Kan du? Å, det er gøy! Woo! Nei, jeg ser jo ikke på deg. Super! Where? Så... They angrip us. Ah, jeg hittet han nesten. Ja. De har funnet oss, Robert! Ok. Vi må prøve å kille dem. Hvor er de? Å,
Nei, jeg trodde det var en, men det var ikke. Vi har liv her, så det er ikke farlig om vi ikke ser noe. Sniperen hittet nesten meg. What? Jeg hittet deg jo! Har du sniper? Her har du. Heldig. Fight, avstandsfight. Jeg har ikke så mye skudd, så jeg må chille litt. Skal vi bare rushe? Ja, bare 7, 94, 13 og 20 ammo. Greit. Ok, jeg fikk et nytt våpen. Bra! Det er bra. Nei, nei, nei. Vent, funker flerken? Var den bra? Jeg var bare litt nærmere. Nei! Vær klar! Bra. Bra. Det er flere som kommer! Begge skyter på oss. Jeg tror han landet. Det var min siste. Jep. Skal vi kjøre båten? Vi må ta båten! Hvor er den? Ah! Jeg ble hittet, jeg har 16 liv! Løp til båten nå! Dra, gå i båten kjapt! Å nei! Heal! Stormen kommer også. De kommer, den kommer! Vi er døde. Kom igjen, du klarer det!
er to der! Er du sikker på at du klarer det? Jo da, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Du klarer det! Det var bra! Filmet du det her? Ok, vi må gå opp nå, Robert. Men lagre de her to da. De, den her.